Disse forbryteralbumene, de gir oss et innblikk i en del av historien som vi ellers ville vite lite om, og ikke minst mennesker som ellers ville være totalt glemt. På begynnelsen av 1800-tallet så var det ganske lett for lovbrytere å flytte fra by til by og lure politiet ved å ta en ny identitet, for det var ikke noen måte å finne ut hvem de egentlig var på. Men så kommer fotografiet, og da endrer alt seg. Politiet får anledning til å ta bilder av lovbryterne etter hvert som de får kloa i dem. Og nå har de et fotografi som de kan dele med de andre distriktene. Det går nesten ikke an å komme seg unna lenger. Det å bli fotografert var jo fortsatt en dyr fornøyelse. De fleste tok kanskje ett familiebilde hvis de var heldige. Forbryterne derimot, de er grundig fotografert. Det er tusenvis av bilder. Et av de bildene som har fascinert meg mest er det som er rett bak meg med den smilende dama. Før hun ble fotografert, så ble hun beskrevet sånn som det her. Mørkeblondt hår, blå øyne, meget liten nese med konkav rygg, bredt firskåret ansikt, lysebrune øyenbryn, et arr på venstre pekefinger og en liten føflekk ved venstre øye. Og det var det man hadde å gå etter. Takket være forbryteralbumet så finner vi jo navnet hennes. Vi vet at hun het Jessi Severine Magdalene Jensen, og at hun som ganske ung dame kom til Oslo og havna i trøbbel. Og det er et godt eksempel på hvem det er som havner i disse forbryterregistrene. For de fleste av dem er ganske vanlige folk i en vanskelig tid, som gjorde små tyverier for å klare å overleve, eller som til og med bare ble straffa fordi de var fattige. De var arbeidsløse, drikkfeldige som det het, og de tigde, og det ble man tatt for. Og så får vi jo noen kjendiskriminelle også i disse bildene. Et eksempel på det er en kar som het Elias Tønnesen, og som satte seg fore å bli den nye Ole Høyland. Og han kan vi følge gjennom forbryteralbumene gjennom mange, mange år. Han starta karrieren sin som ung gutt da han som 13-åring flytta inn til Stavanger og livnærte seg som lommetyv. Da han var 16 så fikk han den første dommen. Og dommene blir lengre og lengre og lengre. Og hver gang så blir han fotografert på ny, og vi kan følge Elias gjennom det her. Det er en trist historie å se på bildene hans. Vi ser en mann som blir mer og mer voksen i utseendet, men som også blir mer og mer sliten og nedbrutt. Og så vet vi at til slutt så gikk det ikke så bra med Elias. Forbryteralbumene, de gir en unik innsikt i levde liv, i vanlige menneskers skjebne. Og her er det mulig å finne ufattelig mye spennende for de som leter etter slekt, leter etter gode historier om mennesker, eller bare prøver å finne ut hvordan var det egentlig å leve et liv som fattig før i tida.